Yes, flott. Da vil jeg få ønske velkommen til Naturlig onsdag. Hvis det er noen her i kaféen som satt her fra før og ikke helt vet hva som skjer, så er det altså... Nå skal vi ha et møte her, som heter Naturlig onsdag. Det er Naturvernforbundet Hordaland som organiserer disse møtene. Og det finnes da her i Amalies hage første onsdag i hver måned. Og her tar vi opp forskjellige miljøpolitiske temaer. I Naturforbundet Hordaland er vi veldig heldige og har veldig mange flotte frivillige som er organisert i forskjellige grupper. Og i dag så er det faggruppe for klima og transport som organiserer Naturlig onsdag, som i dag skal handle om det som vi har kalt for sjøgrønn skipsfart. Og så vil jeg bare også, mens jeg har oppmerksomheten, jeg kan si at hvis det er noen her som har lyst til å engasjere seg som frivillig i Naturforbundet Hordaland, så har vi veldig mange forskjellige temaer som de frivillige jobber med. Og på mandag klokka 6 så skal vi ha et informasjonsmøte på Bryggen 23. Så du finner mer informasjon om på Facebook. Eller så kan du selvsagt også snakke med oss som er her fra Naturforbundet om hva en kan gjøre for å bli engasjert og jobbe med miljøsaker. Håper alle vil skrive seg på deltakerlisto. Der kan du også melde deg på nyhetsbrevet til Naturforbundet Hordaland. Da gjenstår det bare for meg å få lov til å ønske velkommen til vår møteleier, Gunnar Widerström. Han har skrevet veldig mye om tematikken og er en veldig kyndig møteleier, som jeg er veldig glad for å ha han til å styre skuto i dag, får vi vel si. Ja, ok. Vær så god. Ta godt imot Gunnar Widerström. Aller først, tusen takk for at jeg får lov til å være møteleder. Skru inn lyden litt ned, kanskje. Aller først, i dag gjenopplivet Naturvernforbundet Hordaland. Miljøprisen, spontant, og delte den ut til hele Hordaland fylkesting. Og begrunnelsen for at hele fylkestinget i Hordaland fikk denne prisen, er fordi at Hordaland har vært et foregangsfylke i det å gjøre fergeflåten, fylkesveifergen, er mer miljøvennlig. Så jeg synes at vi nå skal ta en liten applaus for fylkestinget, som jeg tror det bare er du som er her, som er representant for fylkestinget og skal delta i debatten etterpå. Jeg er journalist i Klassekampen. Jeg har jobbet som journalist i mange år, men jeg har også gjort andre ting. Som journalist i Klassekampen så har jeg hatt gleden av å skrive om elektrifiseringen av skipsfarten. Og for en som har gått og hatt klimaangst helt siden 1970, så er det litt deilig av og til å oppleve at det skjer ting som gir grunn til optimisme. Og jeg må si at det som skjer med ferge- og hurtigbåttrafikken og sjarkene, det gir grunn til optimisme. Det betyr ikke at vi på noen som helst måte er reddet, og jeg med min tyngende klimaangst er nok ikke kvitten, men dette er i hvert fall et positivt tegn og et positivt utviklingstrekk. Og vi skal møte folk i dag som er på ulikt vis har bidratt til dette. Og aller først, og nå må jeg ta frem fuskelappen min, så jeg ikke roter med navnet, det jeg nemlig trones til. Aller først så skal vi møte en kar som i 2015 lanserte den første elektriske sjarken. Nå er det ikke elektrifiseringen av sjarkflåten som skal redde klimaet. Det tror jeg ikke vår første innleder tror heller. Han heter Erik Jansen. Jeg antar det skal uttales Jansen. Han jobber i selskapet Selfa. Og tema for hans innlegg er: slik kan Vestlandet i 2018 endre hele klimapolitikken i Norge. Intet mindre. Vær så god, Jansen. Ja. Hjertelig da. Og bare til din orientering. Når du 3 minutter igjen av tiden, så får du opp en liten sånn advarsel. Ja. Skjer jo, så jeg bruker litt forbi da. Nei, du får ikke lov til det. Vel, hjertelig takk, folkens, for at du ville høre på det her.
Det er en ambisiøs titel. Jeg har til og med gjort om en litt. Så jeg har tatt forandre for å bevare. Den som inne I politikkens verden vet at det valgspråket til konservatismen. Og det bør være valgspråket til det som vi skal gjennom når det klimapolitikken på Vestlandet og I Norge for øvrig. Så jeg håper når jeg ferdig å snakke at de to ambisiøse titlene står I forhold til innholdet. Jeg representerer et kjempegammelt firma. Jeg femte generasjon Jansen, så han til venstre der, det da min tippoldefar. Vi har drevet butikk da på, I Trondheim og oppe I Nord-Norge siden 1872 da. Start 150 år. Så vi holder oss ganske bra, ikke? Så langt så har vi vært mest kjent for å bygge fiskebåter. Nesten 20% av alle fiskebåter I Norge har gått gjennom de to hendene her, og mange andre I selfa. Så det det vi har levd av siden 1979, begynte vi med. Og juvelen I kronen, den beskrev innlederen I sted. Det da verdens første elektriske fiskebåt, som vi leverte da I 2015. Skal snakke mer om den etterpå. Vi 60 ansatte I firmaet. Vi driver og bygger nye båter. Vi reparerer. Vi godkjenner fartøy. Og vi har til og med egen nullutslippsavdeling. Det vi veldig stolt av, spesielt. Det passer godt I forumet her. Så startet vi I mai. Helt nytt firma ut på Brekstad I Trøndelag. Et firma med to ansatte. Som har hatt en fantastisk økning. Og bare vise det potensialet som ligger også næringsmessig I den revolusjonen som vi ser nå. Vi altså 17 ansatte I dag, og det strømmer inn vår dag. Og vi lager altså tavler til elektriske ferger. Vi har da fått to båter til London. En til Sandvikvåg, Husavik. Jeg må ikke passe på å si noe galt der. Så Brekstad Valset, og tre ferger på Hareid, Solesund. Og enda mer som Røyen I dag, faktisk. Og I tillegg, så skjer det en revolusjon også I offshore-sektoren. Statoil I dag og Statoil for 10 år siden, det to vidt forskjellige ting da. Så de forlanger nå at hvis du skal ha en båt I tjeneste til dem, så må den ha batteri ombord. Og de driver nå da, sammen med Norwegian Electric da, I Bergen her, og monterer batterisystem ombord I tre store offshore-båter. Det var firmaet. Så har vi klimaangsten. Skal vi ta det inn en liten runde? Vi bruker og brenner da, hvert år I Norge 8,7 milliarder liter. Ja, det heter egentlig petroleum, da, men det litt vanskelig å si for meg som har litt vanskelig å snakke, så jeg sier diesel. Da. Men det flybensin, det på, I lufta, det på land og det på sjøen. Og dere har sikkert lagt merke til at det går ganske mye elbiler I Bergen og Oslo og sånt, og det snakkes mye om klima. Og her resultatet for I fjor. Det altså ingen reduksjon. Betyr det at det arbeidet som vi jobber med umulig? Nei. Det betyr bare at vi har ikke begynt engang. Det som skjer de neste 12-13 årene, det altså det en gigantisk teknologisk revolusjon som skal skje når vi skal redusere det her tallet med 40%. Maritim en stor sektor. De sektorene jeg jobber med, det da fiskefartøy, 3-5%. Fiskeoppdrett, det samme. Ferjene, det altså 170 millioner liter, 2% av forbruket I Norge. Så har vi hurtigbåtene, som også kommer nå. Og hurtigruta, det altså 11 fartøy som ferjer går opp og ned til Kirkenes. De bruker 1% av all petroleumen som brennes I Norge. I 2011 så sa Statens vegvesen vi ønsker båter som har mye mindre utslipp enn dem vi har I dag. Og alle sammen sa at dette var umulig. Det går ikke an. Utenom noen fremoverlente leverandører, for eksempel Norled, for eksempel Fjellstrand, for eksempel Siemens,
og så en kanadier som startet et firma som heter Corvus, som heter Brent Perry. Så jeg sa, jo, det her skal vi få til. Og alle sammen kjenner ferjerevolusjonen. 53 ferjer nå, under bygging. Utrolig skifte som har skjedd. Det ene var leverandørene, og det andre da energi på Stortinget, som gjorde altså, egentlig en liten linje, 1.12.2015, som den politiske delen av ferjerevolusjonen. Utrolig viktig det som ble også gjort på Stortinget. Men det umulige, det var altså mulig likevel, det skjer jo dere spesielt i Hordaland med den prisen dere har delt ut i år. Så jeg selv en del ut av den historien der. I 2012 så gikk jeg til Innovasjon Norge og sa jeg ville bygge en elektrisk fiskesjark. Og det sa de, ja det var noe greit nok det. Ja, kan jeg få lån til? Nei. Ja, kan jeg få støtte? Nei. Det her er umulig, så det... Det har vi fått fem øre, så jeg la ut 15 millioner kroner til utvikling av en båten her. Nå har den seilt i to og et halvt år, uten ett eneste feilslag. En fantastisk teknologisk suksess. Skal få høre mer om. Og vi har nå bestilling på neste båt, som da, den her har dieselgenerator og batteri. Nå skal vi sette inn prinsesselle og batteri, og håper å være i fiske neste år. Vi har teknologien, vi har kunden, vi mangler bare litt penger, for jeg har ikke tenkt å legge ut 15 millioner denne gangen nå. Men vi er klare til å sette i gang på det. Men det umulige var altså mulig. Da. Hurtigbåt. Jeg vet ikke hvor mange rapporter jeg har lest som har konkludert med at hurtigbåt og klima, ja, det er mulig, men da er det en løsning, det er biodiesel. Og Veritas, de sa kanskje i 2035, da kunne vi kjøre det her på hydrogen eller batteri. I 2021-2022 så kommer de første hurtigbåtene som Fjellstrand nå skal bygge til Bergen, Stavanger eller Oslo. Pluss da at 10 fylker nå har gått sammen og skal få til et helt nettverk. Alle hurtigbåtene i Norge kommer til å være nullutslipp i løpet av 10 år. På de korte distansene med batteri, på de litt lengre distansene med hydrogen. Så det var altså mulig. Jeg snakket for en del av dere i desember i fjor. Jeg skal ikke repetere på en måte den anbudskampen som var om å få hurtigruta da, nullutslipp. Det her innlegget går mer på fjordene og det som er mer på Vestlandet. Er det mulig å i hvert fall selv hørte ut av nullutslipp i fjordene? Og den animasjonen som jeg visste den gangen, den står seg like godt i dag. Vi tok da de båtene som er i dag, satt på dem en 12 megawattime batteripakke, og så satt vi i tillegg da på en fuelcelle, det har jeg fått litt kjeft for etterpå, men i løpet av 10 året så kommer det til å være mulig. Og vi setter opp en hel infrastruktur fra Bergen til Kirkenes med ladepunkter, som da også kan brukes til alle mulige kystfart, hurtigbåter, krus, og så videre og så videre. Og i tillegg da, etter hvert, hydrogenstasjoner hele veien. Så da er hurtigbåten full av batteri, og det er mulig å lade båten i Bergen. Så da tar vi og setter i gang og kjører båten. Det grønne da, det er da strømmen, og det blåe da, det er enten hydrogen eller diesel, det spiller ingen rolle. Det kunsten er om akslingen og proppen er drevet av en elektromotor eller en dieselmotor. Så kan energien komme fra hvor som helst da. Og vi setter i gang og seiler opp imot Florø. Vi prøver da å bruke mest mulig strøm, og minst mulig enten diesel, altså prisen på diesel eller hydrogen er sånn omtrent det samme, mens strømmen koster en tredjedel. Så rederiet vil jo selvsagt prøve å bruke da den energien som er billigst, nemlig strømmen da. Så da er, når vi kommer til Florø, så er batteriet nesten tom. Jeg er der i 20 minutter, så tar vi og fyller på, og rekker da den 20 minutteren og fyller på nesten... Ja, så batteriene er holdfulle igjen. Fortsetter videre opp igjennom til Måløy. Lader litt der.
opp til Torvik, lander litt der, og så kommer vi da til utgangspunktet for fjordturen. Er det mulig å gå til Geiranger med den båten her, med 12 megawattimer batteri? Ja, det er det faktisk. Hvis vi bare da tar og lader opp det, og enten så har du da hydrogen med deg, da er det i alle fall ingen problem, men det er også mulig med dieseldrift da. Dieselgenerator da. Så det går an å se helt inni, dere ser kanskje Geiranger helt inni den grønne bilen, nesten bort med Dovrefjell her. Men det er ikke nødvendig da å ha ladestasjoner. Du kan komme deg både inn og ut den verneverdige delen av fjorden, uten å gjøre noe annet med båten da. Enn å bare spare på strømmen og komme deg rundt. Sånn at det er altså mulig å seile fjordene med stor nok batteripakke, om du så ikke har hydrogen. Og opp gjennom mot Nord-Norge så har vi da Holandsfjorden, som er inn mot Svartisen, hvor også har Hurtigruta stoppet. Vi har Trollfjorden, hvor også har Hurtigruta pleier å stoppe. Den kan jo også seile inn der da, uten noen form for utslipp. Helt lydløs. Så det er umulig, det er mulig. På Hurtigruta også. Store båter. Og her er det som står på spill. Nå har jeg ikke noe lang pinne her, men det spiller ikke rolle. Vi snakker altså om det anbudet som nå settes i gang. 22. mars skal de antageligvis tildeles til kontraktene her. Og da er det den i midten som gjelder. Vi skal altså bruke 560 millioner liter diesel de neste 10 årene for å få den båten opp og ned. Men det går altså an, selv uten hydrogen, å ta de to grønnene der. Når båten ligger til kai, så kan den da få landstrøm, eller hotellstrøm som vi kaller det. 12% av energien. Og vi har også batteri som da tar 4%. Og rundt 50% da med diesel eller hydrogen. Så det er store muligheter for selv en så svær båt, som går så lange distanser og sparer masse, masse energi, og erstatter med noe mye mer moderne. Da kommer vi til fjordene. Vi driver ikke da å forandre for å bevare inni fjordene. Vi driver å bevare et gammelt, utdatert system for å ødelegge både fjordene, og jeg var nede på Skoltegrunnskanja i dag, og da kunne grunnen gått inn i samme betegnelsen. Det var ikke noe hyggelig å være nede på her, men jeg går ut fra at vi får høre om det som skal foregå i Bergen. Men fjordene, de lukter altså som gamle maskinrom på en båt midt på sommeren. Og jeg tror ikke jeg vet av en vestlending, enten kommunist eller konservativ, som ikke tåler det her at vi ødelegger det fineste vi har. Er det mulig å gjøre noe med det? Nå kommer altså hurtigruteanbudet nå om 14 dager. Og da er det altså 3 leverandører som skal på banen, eller 2. I alle fall lite sannsynlig at det blir dagens løsning med 1. Og da er det viktig for oss som er i salen her, alle sammen, at vi må prøve å heie på den som har den beste teknologien, det vil si elektrisk framdrift, og størst mulig batteripakke. Og den kampen har allerede begynt. Han Per Sævik da, som har sagt at han har levert inn anbud på denne båten her, han vil si at jeg legger jo merke til at Hurtigruta har tenkt å vinne anbudet med båter som er 50 år gammel. Så teknologikrigen har begynt. La oss fyre opp under det. Det andre, det er at Stortinget og Energi- og Miljøkomiteen nå da 26. april skal behandle både klimameldingen til regjeringen og et sånt dokument 8-forslag fra partiet. Og det er veldig mange forslag der, men jeg har tatt frem 3 forslag som kan endre, da kommer vi til innleggets titel, vi kan endre klimapolitikken i Norge. Det ene forslaget, jeg tror jeg leste høyt, Stortinget ber regjeringen innfase krav til alle cruiseskip som skal seile i norske farvann om å kunne bruke landstrøm fra 1. januar 2021. Det er det ene forslaget. Det andre forslaget som angår det møtet her. Stortinget ber regjeringen sørge for at det blir tilgang til landstrøm i alle havner på kystruten innen oppstart av neste kontraktsperiode 2020-2021. Så
som jeg har sagt før, det ikke noen nødvendighet, bare at det må være på plass til da, for at det vil være nok kapasitet på enten dieselmotoren eller på andre muligheter for å selge båten, men det er viktig å få det på plass så fort som mulig. Så kjenner det viktigste. Stortinget ber regjeringen stille krav til nullutslipp fra cruiseskip, hurtigruta og øvrige skip som brukes i turistsammenheng i viktige turistfjorder, som for eksempel Verdensarvfjordene og Trollfjorden. Hvis vi er i nærheten av å få igjennom det forslaget her, da har vi løst problemet med cruisetrafikken. Vi har løst problemet med hurtigruta. Vi har berget kanskje det fineste som finnes på Vestlandet, fjordene. Og vi kommer til, ut av det forslaget her, å få til en struktur, eller en infrastruktur på landstrøm fra Bergen til Kirkenes. Hvorfor kan jeg forklare hvis jeg får spørsmål om det? Men vi kommer til å gjøre det. Så det er viktig nå at alle sammen bruker den innflytelsen man har til å påvirke Stortinget og alle dem som prøver å påvirke Stortinget til å få gjennomført det forslaget her. Det vil være en fantastisk game changer som kan løse så mange sektorer på ett eneste forslag. På samme måte som det forslaget med hurtigruta, nei, med fjordene i, nei, ferjene i 2015 endret hele bildet med fjordene i Norge. Så, vestlendingene de har kommet seg over Nordsjøen med brede seil, og dere har herjet og plyndret på halvparten av Europa. Dere har til og med ala frem en bergenser som greier å ta olympisk gull på 500 meter. Det viser jo bare at det umulig er mulig, og nå trenger vi altså at det med fjordene har vi ikke fått det, men vi har en sjanse, og det skjer nå fra herifra frem til juni. Så jeg håper at vi alle sammen står på, og jeg skal bidra det jeg kan. Takk for turen, og takk for meg. Hjertelig. Du ga jo et lite oppspark til Norled, som er en av de rederiene som leder an i utviklingen av nullutslippsteknologi knyttet både til hurtigbåter og ferger. Og vi skal nå få et innlegg, Norled mot nullutslipp innenfor ferge og hurtigbåt, ved Lars Jakob Engelsen, viseadministrerende direktør. Vær så god, scenen er din, 15 minutter. Takk for det. Takk for det, og takk for invitasjonen. Som min gode venn Erik sa, det umulige er mulig. Nå skal jeg si litt om hvorfor. Bare først vår plattform for å mene noe om dette. Hvem er Norled? Vi er klar markedsleder innenfor hurtigbåt i Norge. Vi er en av de største aktørene innenfor fjordturisme, og vi er også en av de største aktørene innenfor ferge. Vi er et stort selskap, omsetter for over 2 milliarder kroner, 1200 ansatte, virksomhet hele kysten rundt, men med sterk posisjon, spesielt her på Vestlandet og i Oslofjorden. Og så har vi alltid vært innovasjonsdrevet. Helt tilbake fra starten i 1855, vi er også et gammelt selskap, Erik. Den første bilfergen før krigen, hydrofoil på 60-tallet, og nå i 2015, verdens første helt utslippsfrie ferge. En viktig del av prosjektet i Norled har vært å ta selskapet tilbake til selskapets kjerne, og den handler om innovasjon. Og vårt perspektiv på innovasjon er at det er en del av samfunnsansvaret til et selskap som Norled. Ja, vi skal levere kostnadseffektiv og trygg reise i dag, men vi skal også ta vare på de mulighetene for innovasjon som ligger i bransjen. Hvis vi begynner med ferge, så er dette noe av det nærmeste man kommer en internasjonal superstjerne innenfor ferge. Hvis noen i 2011 hadde sagt til meg at det er mulig å gjøre en norsk fjordferge til en slags internasjonal celebritet, så hadde jeg trodd at man var litt utenfor, men det har faktisk skjedd. Dette er verdens første helt utslippsfrie ferge. Og la det bare være sagt helt tydelig, den nye teknologien virker. I løpet av denne våren så vil Ampere
har tilbakelagt en distanse som tilsvarer 5 ganger rundt ekvator. Se på den grafen her. Det den viser, det er andel utførte turer, altså som andel av planlagte turer. Og her borte har vi vel det vi kaller en bratt lærekurve. Vi var raskt opp i 80%, kom oss opp til 90%. Og så er det sånn at når man gjør noe for første gang i verden, som er så vanskelig som dette, så gjør man ikke bare rette valg. Vi har aldri sagt at vi bare har gjort rette valg i forhold til dette. Vi har gjort masse feil. En av de feilene vi gjorde, var at vi dimensjonerte det hele litt knapt. Det ser dere her, ser dere her. På vinteren så har vi hatt litt dårlig kapasitet. Det har vi fikset nå. Nytt bunnstoff, litt større kapasitet. Og vi har altså stort sett hatt en regularitet for denne fergen, som er fullt på linje med konvensjonelle ferger. Og det har vi hatt helt siden et magisk punkt, cirka her. Og hvorfor sier jeg magisk punkt? Jo, på grunn av dette. Før vi kom hit, så opplevde alle i vår bransje det som fullstendig risikofritt å investere i en dieselferge. Skulle man bygge en ny ferge, så var det på en måte no-brainer at det var det man skulle gjøre. Så kommer Ampere, og så får vi et helt konkret fysisk bevis for at den nye teknologien virker. Hva skjer da i styrerommene i vår bransje? Jo, da er man nødt til å tenke annerledes. Når man kjøper en ny ferge, så kjøper man den mot en anbudskontrakt på 10 år. Og så har en ferge typisk en levetid på 30 år. Det vil si at man har en residualrisiko, eller en levetidsrisiko, på de siste 20 årene. Etter det punktet her, så har alle opplevd det som mye mer risikabelt å investere i konvensjonelle ferger. Og etter dette punktet har det omtrent ikke blitt investert i en eneste dieselferge i Norge. Det som bygges nå, det er hybride ferger. Har du først bygget en hybridferge, så er resten enkelt. Da er det veldig mye billigere å operere den fergen på strøm enn på diesel. Så har man bygget en hybridferge, så blir den kjørt så mye på strøm som overhodet mulig. Så det som har skjedd her, det er at godt samarbeid mellom offentlig og privat sektor har låst opp en sånn market lock som var i denne bransjen. For det var slik at ingen visste om den nye teknologien virket, og det å resirkulere en gammel dieselferge konkurrerte alltid ut en ny elektrisk ferge, selv om den hadde lavere strømkostnader. Så skjer dette. Både myndigheter og de andre aktørene i bransjen ser at dette er faktisk mulig, og etter den dato har det stort sett bare blitt bygget hybridferger, som da blir elektriske ferger. Og så er det andre med det. Det er bra. Og en liten hilsen til Hordaland fylkeskommune. Alle vet at vi nå hadde nådd et punkt der det var nødvendig å skifte ut fergeflåten. Så snittalderen nærmet seg 30 år, altså den økonomiske levetiden, det var nødvendig å gjøre noe. Den utskiftningen som uansett hadde kommet, har blitt svært mye billigere, som følge av at man har en ny miljøteknologi med store besparelser i fuelkostnader. Så ikke bare har vi gjort noe som er bra for miljøet, men vi har også gjort noe som er kjempebra for økonomien i fylkeskommunen. Og det sier litt om hvilke løsninger vi skal lete etter for å gjøre det umulige mulig. Resten er jo historie, sant? En ferge blir til 50 ferger. Det er få sektorer i samfunnet som så raskt snur seg fra veldig, veldig grå til nesten helt grønn. Og det kommer til å gå fortere enn de 15 årene. Når det er sagt, så vil jeg også si at selv om Ampere har fått nesten all oppmerksomheten, så skjer det i virkeligheten en utvikling på mye bredere front. Her er noe av det vi gjør. Vi hadde den første utslippsfri fergen. Vi hadde også den første hybridfergen. Vi bygget om en gammel ferge på Folgefonn, på Langenuen, med Folgefonn. Den lader vi nå trådløst. Så, da vi bygger batterifergen, så hadde vi behov for å holde batterifergen helt i ro, mens vi tok strømmen gjennom skutesiden. Det var en sånn sikkerhetshensyn.
Så vi fikk tak i et system for automatisk fortøyning. Hvorfor er det viktig av miljøhensyn? Jo, fordi samtidig så laget vi et økonometer. Noe som måler hvordan du egentlig bruker energi. Og det vi så at vi bruker mellom 5 og 20% av energien. Ikke på å produsere verdi med å flytte fergen frem og tilbake over fjorden, men å holde fergen fast når bilene skal av og på. Det vil si at en investering på nivå 3-4 millioner kroner gir samme reduksjon i CO2-utslipp som en gassferge til 150-200 millioner kroner. Det er ikke noe miljøtiltak vi har gjort som er så bra som den automatiske fortøyingen. Og det kaller vi en månelandingseffekt. For det er et eksempel på at når man velger å investere i en retning, som for eksempel i retning av ny grønn teknologi, så finner man flere ting. Det kommer nye resultater i samme retning. Så automatisk fortøyning er en spin-off for batterifergen, og den bruker vi på de dieselfergene som går ved siden av batterifergen på det samme sambandet. Det er en spin-off-effekt. Så, hva er det som gjør at Norled-case er viktig? Vi har fått besøk av journalister fra hele verden. Dette er koreansk TV. De laget en dokumentar om Ampere og det nye autonome skipet til Yara, som ble sett av 5 millioner mennesker i Korea i november. Og hvorfor man på en måte oppdager dette? Jo, det er jo for det første, sant? Fergebransjen er tidlig truffet av det grønne skiftet. Og da vi ble skilt ut fra tid i 2011, så gjorde vi en strategiprosess. I den strategiprosessen så festet vi oss med to store endringer i omgivelsene våre. Det ene var at den tekniske utviklingen går stadig fortere. Den akselererer. Og det andre var at vi trodde prisen på utslipp ville øke. Og hva betyr det? Jo, det betyr at den nye utviklingen, den nye teknologien, den øker veldig i verdi. Dette var vår gjetning tilbake i 2011, da vi skulle reorientere selskapet. Og den gang var det jo ingenting som het det grønne skiftet. Sant? Det begrepet kom senere, men dette er egentlig det grønne skiftet. Så vi laget en strategi der en av pilarene var på en måte å tilpasse oss til den endringen. Vi solgte av konvensjonelle ferger for 250 milliarder, og så begynte vi å utvikle den nye teknologien. Og Norled er på en måte viktig, fordi vi har lykkes både med å starte en grønn omstilling, men vi har klart å lage en kommersiell suksess ut av det. Så at vi har vokst topplinjen med 38%, og så har vi gjort 12-gangeren på bunnlinjen. Så til alle de som tror at det grønne skiftet ikke finnes, og til alle de som tror at det grønne skiftet ikke er en stor og viktig forretningsmulighet for AS Norge. Se på tallene våre. Se på hva man kan få til når man velger en progressiv grønn strategi. Dette er grunnen til at Norled er viktig. Den andre grunnen er at vi er et eksempel på at når man mobiliserer privat sektor for å skape endring, så går det fort. Og grunnen til det er at vi er vant til at ting må gå fort. Vi endrer oss hele tiden, og vi er drevet av gjennomføringskraft. Så man leter etter hvor man skal gå for å gjøre det umulige mulig, så man finner ut hvordan man skal mobilisere privat sektor, og det viser Norled-casen. Det var ferger, og så er spørsmålet hva kommer nå? Det første er hurtigbåt. Hurtigbåt blir grønt nå. Dette er verdens første hybride hurtigbåt. Den er under bygging, skal inn på Haugesund Røver fra 1.1.19. I Oslo har vi allerede i halvannet år hatt klar løsningen for å gjøre hovedsambandet Aker Brygge Nesodden grønt. Det blir en elektrisk løsning. Og vi vant Stavanger nå på annen generasjon biofuel. Igjen, vi investerer hele tiden i et bredt spekter, for man vet aldri hvilken teknologi som vil slå til. Så kommer det noe spennende i Trøndelag. Erik? Når det slår til, så fikser det Sogn, Hordaland og det som skjer i Nord-Norge. Hurtigbåt blir fikset. Skal gjennom et teknologisk skifte som ligner litt på det som har skjedd på ferge. Og i det skiftet så vil
langdistanse og bybåter blir delt. Altså den, det som jeg i dag kaller hurtigbåtbransjen, vil bli delt i to bransjer. Langdistanse blir antagelig hydrogen, muligens hybrid, litt avhengig av hvordan den får til, men antagelig hydrogen. Bybåter blir jo batteri. La det ikke være noen tvil om hva som er vår ambisjon. Vår ambisjon er at vi skal starte denne utviklingen, og vi skal være en pådriver. Og vi tror vi skal klare å ta den rollen, for vi er størst på hurtigbåter i Norge, og vi er faktisk nummer 5 i verden innenfor hurtigbåt. Dette har betydning, for det er mange byer i verden som har trafikkproblemer som kan løses raskt, fleksibelt og miljøvennlig med denne teknologien. Så mot slutten, helt kort om digitalisering. Hvis du spør hvem som helst i maritim sektor, hva er de store endringene i maritim sektor, så vil de si to ting. Det ene er mer energieffektivt, dermed mer miljøvennlig, det som står til venstre, og det andre er digitalisering. Jeg synes det er en god figur, den er ikke min, jeg har tatt den fra Veritas, men det er en god figur, men det kan gjøres enda bedre slik. Fordi ved å bruke informasjonsteknologi på rett måte, så klarer man å endre det som skjer i den fysiske verden, og da sparer man mye utslipp. Og det er ikke en påstand fra min side, vi har lagt litt penger sammen med Innovasjon Norge, i hodene til Knowit. Så vi kan bare gå Knowit sånn, helt fritt. Finn ut om det er mulig å bruke informasjonsteknologi til å spare utslipp. De formulerte 7 hypoteser som vi testet empirisk. 6 av de 7 hypotesene ble bekreftet. Så digitalisering kan være bra på miljøet. Vi er ganske sikre på det tilfellet i vår bransje. Og så helt til slutt, hva er det neste? Jo, vår bransje blir internasjonal. Norled skal ut i verden i denne strategiperioden, slik som mange andre maritime bedrifter i Norge har gjort før oss. Det er kun en historisk pussighet som gjør at de norske ferie- og hurtigbåtrederiene kun opererer i det norske markedet. Og når vi beveger oss ut, så tar vi med oss den nye teknologien, og vi drar med oss den norske leverandørindustrien. Så, oppsummert, hva er det som skjer? Jo, det skjer en viktig grønn revolusjon. Den skjer her på Vestlandet. Vi har et fantastisk kompetansemiljø innenfor maritim sektor, og vi er stolt av å være en del av det. Takk for oppmerksomhet. Var du nå? Har jeg glemt å skru den av? Ah, ja, ok da. Uansett. Da har jeg besøkt Fjellstrand, og der hang det altså på veggene i det administrasjonsbygget, så hang det et utall priser. Og jeg spurte direktøren hvordan dette hang sammen. Nei, på et tidspunkt så var de nødt til å si nei. Fordi at de hadde ikke råd til å reise rundt og ta imot alle prisene, for det fulgte ingen penger med prisene. Så det var situasjonen. Nå skal vi møte havnesjefen i Bergen, Jonny Breivik. Han sier han skal bli den grønneste havnen i det blir Norge eller verden. Ja. Det kan begynne med Norge, ja. Vi vet at det er gjort de første investeringene, etablert de første installasjonene som gjør det mulig for båter å ligge til havn i Bergen uten å slippe ut CO2. Jeg antar du skal snakke mer om det. Vær så god. Nå, der. Flott. Jeg tenker jeg skal avslutte med det som går på batteri, det som går på ny teknologi. Jeg har et ønske å snakke litt om andre ting vi gjør. Miljøet er så mangt. Vi ønsker å være en fremoverlent, en internasjonal miljøhavn. Vi ønsker å være Norges
grønneste havn, og vi ønsker å være internasjonalt ledende i det. Men før jeg går på det, så vil jeg si litt om andre ting vi jobber med. Vi holder også på å rydde opp etter gammel moro. Det har vært mye skipsaktivitet i Bergen opp gjennom tidene. Vi har et prosjekt, Renere havn, i lag med Bergen kommune, der også staten har vært inne med midler. Et voldsomt stort prosjekt for å rydde opp sånn at man kan bade, gjerne spise den maten man kan fiske i byfjorden, og at det skal bli et friskt havmiljø. Her er et bilde som blir tatt i startfasen av dette prosjektet her, som Bengt Stine tok. Sånn så det ut i Puddefjorden. Her er noe av det vi fisker opp hver eneste dag. Vi tar opp, vi mudrer, vi fjerner, og vi legger på ny masse. Det er et omfattende prosjekt. Nå er vi snart ferdig med Puddefjorden og Jekteviken. Neste fase er Store Longåren, og så er det Vågen som er til slutt om noen år. Vågen blir krevende, for der er det både mye trafikk, og det er også en del verneverdige forhold vi må ta hensyn til. Her er et utrolig stort prosjekt som ikke så veldig mange er klar over. Så litt om skipsfarten og det vi jobber med. Cruise-skipene, vi er jo en populær cruise-destinasjon. Vi passerer 300 cruise-skip per år. I 2017 så var vi akkurat knappe 300. Prognosene for i år blir vel 300, og det ser ikke ut som det at det er mindre interessant. Vestlandet er interessant for turistene. De fleste har sikkert fått med seg at det er veldig mye diskusjon om begrensninger, om vi har lov til å gjøre det og ikke har lov til å gjøre det. Vi har i sammen med Bergen kommune fattet en beslutning om å ha en begrensning på antall skip og antall passasjerer per dag. Sånn, fysisk så har vi kapasitet til å ha ganske mange cruiseskip inne i byen, men nå har vi satt grensen på 4. Byrådet og bystyret vil også sette en endelig beslutning i forhold til det tallet på antall passasjerer, og det har litt med opplevelsen som turist i byen, altså people pollution som mange kaller det, det at det ikke skal bli for trangt i byen. Vi synes det er fornuftig, vi ønsker at det skal være levelig for alle, også turister, men også de som bor i denne byen og de som jobber i denne byen, og derfor så har vi gjort det. Vi gjennomfører dette her ganske strengt og avviser cruiseskip nå i disse dager som på dager der vi overskrider disse 4 skipene. Og så er dette blitt prøvd. Det blir ganske interessant å se hva staten gjør. Vi har fått vår første klage på vedtaket, og så får vi se hva da Kystverket og staten endelig bestemmer, om vi får lov til å sette det taket som vi faktisk har gjort. Før vi er der at alle skipene er utslippsfrie, så har vi tatt initiativ til et nasjonalt prosjekt som vi kaller for Environmental Port Index. Det er å beregne skipet sitt miljøfotavtrykk ved havn, når det ligger ved kai. Og bruker det som et grunnlag for differensierte kaivederlag og avgifter for å ligge ved kai. Målet vårt er at de skipene som forurenser mest skal betale mest. Og på den måten så skal det være et virkemiddel for rederne til å bruke de mest miljøvennlige skipene til Bergen. Og kommer de til Bergen, så vil de også komme på resten av kysten. Dette er et prosjekt som er laget med de havnene som vi merker her. Og det betyr jo det at når dette blir innfaset samtidig ved alle havnene, så vil det være et sterkt signal til den cruise-rederiene. De som bruker de mest forurensede skipene, de må betale mye, mye mer. Og vi tenker sånn det at det er ikke det at de grønneste skipene skal få størst rabatt. De skal få betale det de gjør allerede i dag, men de som er skitne skal få enda dyrere avgifter. Og på den måten så tror vi at det kan være et godt virkemiddel frem mot den tiden det er til at vi faktisk er der, og at skipene er utslippsfrie. EPI-prosjektet vårt har faktisk også fått en nasjonal pilotstatus i det
det grønne kystfartsprogrammet, som et samarbeid mellom stat og privat offentlig virksomhet for å fremme grønn skipsfart. Det eneste havneprosjektet som er inne i dette programmet. Hensikten for at det er inne der, det er at man skal dra erfaringer fra krusnæringen, bruke differensierte havneavgiftene på krusskip til også få overført betydning for annen type skip. Vi er i Bergen, og her har vi fra tid til annen problemer med luftkvaliteten. Det trenger sikkert ikke bruke så veldig lang tid for å forklare. Det har man følt på kroppen kanskje noen av hver. I lag med Bergen kommune, eller Bergen kommune har lagt den grønne strategien, og det er jo veldig stor fokus på luftkvalitet i den også. Vi følger dette opp på vår del, og har et samarbeid med Nansensenteret. Den rapporten som står på høyresiden på skjermen der er et prognose og en analyse som vi får utarbeid når det er fare for økt for luftforurensning i Bergen. Der får vi de skarpeste hodene på Nansensenteret, går inn og bruker de målepunktene vi har, bruker de værprognosene som vi får fra meteorologene, og så får vi en vurdering i forhold til hvordan påvirker skipsfarten dette luftkvaliteten. Det har avhengig av med hvordan vindretningen er, og så videre, i forhold til hvor det påvirker. Fordi hvis vi skal flytte skip, så det kan få store konsekvenser for skipene. Vi trenger et beslutningsgrunnlag for at vi kan gjøre de riktige vurderingene i forhold til den situasjonen som er. Det blir vi bruker aller mest til, det er å planlegge. Så de skipene som er på vei til havn, og vi har et sånt varsel, så du ser det at det blir... Kommer vi bort i rødt og lilla i prognosene fremover her, så vil da våre trafikkplanleggere rute de skipene som er på vei inn til havn til andre kaier, som gjør at de ikke bidrar i luftforurensningen. I verste fall så må vi flytte skip. Så er det landstrøm. Det var nevnt ved introduksjonen her at vi har allerede fått en del anlegg. Vi har i dag tre sånne anlegg som er operative for offshore-skipene. Ved de siste situasjonene der det var fare for forhøyet luftforurensning i Bergen sentrum, så hadde vi henholdsvis tre og to skip liggende på landstrøm i Bergen sentrum, altså det ved Skolten, disse dagene. Og der har vi en ambisiøs plan å bygge ut videre. Vi åpner anlegget for Hurtigruten i forrige uke. Så etter hvert så Hurtigruten nå bygger ut sine skip tilpasset landstrøm, så vil de ligge tilknyttet hver eneste dag i Bergen. De ligger her 8 timer hver dag. Et betydelig bidrag. Vi har skrevet kontrakter og er ferdig med å bygge ut en ny neste fase med landstrømsanlegg. Ytterligere 8 punkter. Så i løpet av 1 år frem i tid så vil vi ha 12 landstrømspunkter i Bergen sentrum for å forsyne skipene når de ligger ved havn. Så det er en betydelig økning i forhold til det. Og så har vi da en rekke andre til mindre fartøyer, men de representerer også mindre utslipp. Så her er kruskaien, kruseterminalen ut på Skolten. Dette anlegget her er jo det vi så i sted som offshore bruker. Kruskipene, de representerer et helt annet kraftbehov, en helt annen teknologi enn det som annen type skip trenger. De er i prinsippet en liten kommune eller en liten by som skal holdes i drift hver eneste dag. De har høyspent, de har helt andre type krav. For oss så er det en kjempeinvestering å få bygget ut disse tingene. Den er for stor at vi greier det alene. Vi jobber nå ganske iherdig med å få dokumentasjon for å klassifisere og kvalifisere disse behovene våre inn i Enova sitt søknadssystem. Jobber veldig tett mot politiske myndigheter, Hordalandsbenken, departement, for å prøve å få
de nødvendige justeringene i tilskuddskriteriene som gjør at denne type anlegg også kommer opp og får tilskudd. Vi kan få 75% tilskudd. Vi har beregnet til skal vi bygge ut på Skolten og Bontlabo, så ønsker vi å bygge ut at vi kan ha 3 skip på landstrøm hver eller samtidig, og det har en kostnad sånn, i 100 millioner kroner-klassen. Og vi tenker det at gjør vi det, er det sånn høne- og eggeproblematikk, altså cruiseskipene kommer ikke med landstrømsanlegg før tilbudet om strøm er der. Vi snakker veldig tett med cruisenæringen. Det har vært stor oppmerksomhet i det internasjonale cruisemiljøet, de beslutninger vi har tatt med å sette et tak. Akkurat i disse dager så er det en sånn årlig stor cruise-messe og cruise-seminar borte i Miami. Vi har representanter der borte. Og der har vi egne møter nå med alle cruise-rederiene som er veldig på oss på hvordan dette her vil funke. Hvordan tenker vi? I forrige måned så hadde den internasjonale cruise-alliansen, de hadde en workshop i London. Og temaet for workshopen, det var Bergen. Hvordan skal cruise-næringen tilpasse seg de behovene som Bergen har satt? Det betyr det at rederiene de kommer etter dersom vi får disse anleggene på plass. Så vi håper jo veldig svært det at departementet gjør Enova de nødvendige føringene, sånn at våre søknader, våre prosjekter kommer inn. Vi ønsker at disse cruiseanleggene her skal få en nasjonal status som en pilot. Teste ut teknologien, og hvordan vi da kan bruke våre erfaringer til å bygge ut i andre steder. Dette er anlegg, som jeg sa. Det er krevende å bygge frem. Det er også med infrastrukturen. Det er ikke alle plasser. Det er mulig å føre frem såpass mye strøm som disse anleggene trenger. Og det betyr det at fremover så tror jeg det at både vi og cruisenæringen må tenke annerledes hvordan seilingsmønstrene skal være. Det er ikke sikkert i liv og lager skal man tenke miljø for at disse store skipene kan gå inn til alle kaier, og dermed så kan vi da se for oss at man kan bruke noen hubber, noen kaianlegg, noen havneanlegg som hubber, og som man kan drive med transport derifra. Jeg kunne sagt utrolig mye mer om miljø. Jeg har tenkt ikke gjøre det, for han har begynt å vifte med det hvite arket sitt der. Så jeg tror jeg bare skal stoppe der, og så kan vi heller ta resten i diskusjonen. For vår del så jobber vi nå med strategiplaner for hvordan vi skal utvikle Bergen havn til å være en bærekraftig og en fremtidig miljøhavn, sånn at Bergen fortsatt skal være en havby og en havneby. Det tror jeg er viktig. Takk til Jonny. Før du går ned, får du lov å lage sånne differensierte havneavgifter? Ja. Ja, det får jeg lov til. Ja. Og du får lov til å iverksette de også? Vi får lov til å iverksette de også. Og så er vi veldig spent på hvordan det reaksjonene blir, og hvordan det vil virke som et virkemiddel. Vi har litt selvtillit. Vi tror det at Bergen og Vestlandet er såpass attraktivt, det at hvis vi gjør det, det er en del redere som sier det at gjør vi dette her, så kommer vi ikke til Bergen. Men det er jo interessant at de holder et eget seminar om problemet med Bergen. Det tyder jo på at der er mange som vil komme ut likevel. Ellers hadde de bare gitt F. Tenker det. Ja. Yes. Da skal vi videre til Liv Kari Eskeland. Tidligere ordfører i Stord. Midt i smørøyet for den industrien som er utviklet de seneste årene, og som leverer høyteknologi til det grønne skiftet. Nå er hun ikke ordfører lenger, men hun er stortingsrepresentant, sitter i energi- og miljøkomiteen. Mange vil mene at det ligger en motsetning der. Det skal ikke vi utdype her akkurat nå, men du skal jo svare på alle disse utfordringene som kommer her. Hva er det
regjeringen kan bidra med når det gjelder det grønne skiftet. Vær så god, Lindholm. Først må jeg jo si at det er fantastisk kjekt å høre disse innleggingene som vi har fått her i dag, som viser et næringsliv, og som viser havnemyndigheter som er så fram på når det gjelder den teknologiske utviklingen. For det er klart at det er ikke den teknologiske utviklingen med oss, så betyr det egentlig lite hva vi som myndigheter bestemmer hvis det ikke faktisk er mulig å gjennomføre. Og så er det helt rett som det blir sagt her. Den teknologiske utviklingen går bare fortere og fortere. Og vi har fått en grønn revolusjon som gjør at vi som myndigheter, det som vi trodde for 3-4 år siden om å sette ambisjoner for miljøpolitikken vår, om det kunne være mulig, da ser vi faktisk i dag er mulig, og vi strekker da strikken stadig lenger. Og så er det jo en ting til som for så vidt har skjedd, og det er at du fikk denne her oljeprisfallet, som gjorde at vi mistet veldig mange arbeidsplasser i olje- og gassindustrien. Noe som har ført til at mange ser etter nye næringer, og skip og skipstrafikken er en av de områdene der det har gått en del dyktige, flinke ingeniører, der de har vært heldige å få tak i disse ingeniørene, og som har gjort at du har fått disse crossover-effektene fra olje- og gassindustrien og til marine næringer. Det blir sagt her at ja, jeg kommer fra Stord. Jeg har leverandørindustrien i ryggen, men jeg har også et veldig innovativt miljø som Maritim Cleantech, NCE-en som har sitt hovedkontor på Stord, som har knyttet til seg mange, mange av disse bedriftene, som blant annet Selfa og Norled er del av, og som har vært med og bidratt til at vi har fått denne teknologiutviklingen. Jeg har bare lyst til å ta et lite sånn skritt tilbake. Det har vært ambisjoner fra regjeringshold og fra veldig mange regjeringer, faktisk fra regjeringene helt tilbake til ja, på 40-tallet, at en skal få mer gods fra vei til kjøl. Og den ambisjonen har en jobbet med gjennom skiftende regjeringer med vekslende hell. Og vi har også samme ambisjon i våre program og i Jeløya-plattformen. Det vi har gjort som et tillegg, det er at vi har satt litt målkrav til oss selv som politikere i forhold til å få dette til. For vi har en ambisjon om å flytte 30% av det godset som går over 300 kilometer fra vei til sjø innen 2030. Og for å få dette til, så har vi satt opp noen tilskuddsordninger. I 2017 så var det på 82 millioner, i 2018 så var det på rundt 75 millioner. Og vi satte en ambisjon om å flytte 2,4 millioner tonn de neste 12 årene. Og så kan jeg fortelle dere hva som viser seg. Og da er det bransjen selv, med hjelp av disse 82 millionene som delte ut i 2017, så har bransjen selv greid å flytte 2,7 millioner tonn. De har altså overoppfylt på ett år de ambisjonene vi hadde på 12. Og da forteller litt at det her er det bare å skru til når det gjelder å øke ambisjonene våre. Dette var tall som vi hadde fått fra byrå som hadde reknet ut at dette var potensialet,
Vi ser at potensialet sannsynligvis er større, og vi kommer til å øke våre ambisjoner i så måte. Det er tilskudd som rederne kan søke om på en, på et treårsbasis, og sånn sett få for deg. Og da vi da samtidig sier, i forhold til å flytte gods ifra land til sjø, så er vi nødt til å bli mer miljøvennlige, vi må bli sikrere, og vi må bli mer effektive i forhold til den sjøtransporten som er. I tillegg så har vi bidratt med en del tilskuddsordninger til havnesamarbeid, noe som Bergen Havn har nytt godt av, og som gjorde at det var vel 28. februar, så kunne den første hurtigruten legge til kai med Mælandstrøm. Og da at vi har en ambisjon om effektive og miljøvennlige havner, det er også en del av denne såkalte NTP-en, eller den nasjonale transportplanen, som går over en 12-årsperiode. Den er delt inn i to perioder, den første en 6-årsperiode, og så en ny 6-årsperiode. Og alt som er kommet inn i den første 6-årsperioden, da er jo da rimelig trygt og sikkert og har en god plan. Der så er den neste 6-årsperioden, da har da overlevet det er minst en regjering, og det er klart at det kan komme nye reviderte planer i den neste 6-årsperioden. Vi har også laget en ny havne- og farvannslov. Den kom ut, eller ble overlevert nå 1. mars. Og for dere som har noe med det, vær så snill og ta tak i den, og gi inn høringsinnspill for at den skal bli så god som overhovedet mulig. Den blir nå sendt ut på høring, og blir da kommet til politisk behandling i Stortinget etter hvert. Så vi ber om at dere setter deres preg på den, legg inn deres ambisjoner der, hva næringen tror at de kan greie. Enova har vært nevnt. Det er jo vårt hovedverktøy for å få den nødvendige utviklingen, den nødvendige tekniske utviklingen som vi ønsker å få. Og det som er ambisjonen vår, er at innen 2030 så skal 40% av alle skip i nærskipsfart bruke biodrivstoff eller lav- eller være nullutslippsfartøy. Der ligger ambisjonen. Og det vi erfarer er at den ambisjonen på teknisk grunnlag skal være mulig. Så kan jeg godt si noe om kystruteanbudet. Kommer det spørsmål, så tenker jeg at jeg heller tar det når den kommer. Vi har også fått en effektivisering av lostjenesten, som fører til at utgiftene for de skipene som går i nærtrafikk her, blir lavere. Og det er også en del av denne effektiviseringen som vi trenger. Videre så har vi fått en voldsom satsing egentlig på grønn skipsfart, og vi har tatt initiativ til å ha en samordning av alle departementer. Dette er lagt til Energi- og Miljødepartementet, en samordning av alle departementer, så har vi dette å gjøre for å skape de beste vilkårene for å få utviklet den politikken som vi trenger for å sette de rette ambisjonsnivåene. Vi har et program som heter Grønn skipsfartsprogram, som er et offentlig-privat samarbeid. Dere kjenner sikkert til det, dere som er i bransjen, og som har en del pilotprosjekt som blir veldig spennende å følge med i tiden som kommer.
Dette programmet skal også avdekke hvor er det de vanskelige barrierene ligger i forhold til å få til de ambisjonene vi har satt oss. Er det på teknologien? Er det på regelverket? Er det på tilgang til drivstoff? Alt dette, all denne kartleggingen er en del av programmet. Det blir også jobbet med skjerpet krav til cruiseskip i verdenshavsfjordene. Og så har jo jeg registrert at det er en litt sånn... Ja, de mener kanskje at ambisjonsnivået er for lavt i og med at det er bare verdenshavsfjordene vi i første omgang setter krav til. Men der skal en ha krav til cruisetrafikk innen 2019. Og så får de andre komme etter hvert. Det er tre hovedutfordringer som en ser at en nasjonalt må arbeide med for å løse. Om vi skal lykkes med de ambisjonene vi har. Og da handler for det første om en kraftig oppskalering av antall skip som gjennomfører faktisk disse tiltakene som er nødvendige for å få de utslippskutter en ser for seg. Og vi trenger flere skip som skal fases inn med lav- og nullutslippsteknologi. Og vi er nødt til i enda større grad å få mer transport fra vei til sjø. Vi ser jo for oss at dette her grønt kystfartsprogrammet vil bli en veldig viktig bidragsyter. Det er satt av, jeg tror det er næringen selv har 13,5 milliarder millioner, og vi har 9 millioner inni dette programmet her for å utarbeide disse pilotene. Så dette blir et viktig arbeid. Og så er det dette med miljøkrav til offentlig anbud, som også er veldig viktig å sette. Og der har vi bidratt med 20 millioner for å gjøre de som skal kjøpe inn disse anbudene i stand til å ta de rette, sette de rette kravene. Da er en viktig, et viktig arbeid. Og det siste er jo da støtteordningene, som der vi har NOx-fondet, som har vært en god bidragsyter, og der vi også etter hvert skal utarbeide dette CO2-fondet. Og til slutt, bare to ord om internasjonalt arbeid. Norge er i front. Miljøvernministeren vår, når han er ute i verden, så blir han heia på. Fordi at de skipene som seiler bare ikke opp og ned langs kysten vår, men de seiler også internasjonalt farvann. Og der setter vi også krav til klimagassutslipp. Vi trenger også krav i forhold til spredning av fremmede arter fra ballastvatten. Vi driver med krav i forhold til opphogging av skip, der Norge kan være en god skipsopphogger, så da er også et marked vi ser på. Og det handler om å hindre utslipp av plast og kjemikalier i verdenshavene våre. Og så har vi også et arbeid i forhold til Arktis, der vi ser på å hindre bruk av tungolje, noe som Rederiforeningen selv også har satt ganske klare og ambisiøse mål i forhold til her i Norge. Så vi føler jo at vi er ganske fremoverlent. Det er vel knapt nok noen nasjon som er så fremoverlent som Norge er. Men da tenker jeg også er litt takket være den teknologien som rederne våre og som bransjen selv er en skikkelig motor og pådriver i forhold til. Så takk så langt. Han er av.
Er han på nå? Ja. Det er greit. Takk til Liv Kari Askeland. Nå skal vi ha en sånn 5 minutters pause med litt omrigging og sånt. Vi skal ha et lite panel. Da kommer til å dukke opp noen helt ukjente personer i tillegg til de 4 som har holdt foredrag. Ja, ikke helt ukjente da. Og som blir en del av panelet. Det blir litt diskusjon, og det blir også muligheten for salen til å stille spørsmål. Men vi tar 5 minutter pause og får rigget til. Men aller først så har vi fått 2 personer til opp. De har ikke holdt noe innlegg, men de er begge 2 glødende opptatt av natur og miljøvern. Det er Nils Tore Skogland, og det er Natalie Golis. Natalie Golis, hun er... Ja, hun vant en pris i dag. Ja, sitter i fylkestinget for Miljøpartiet De Grønne. Og jeg hadde egentlig lyst til å starte med å stille deg et spørsmål, for det som slår meg når jeg hører på denne gjengen her oppe, det er det at den teknologiske utviklingen synes å springe foran politikken. Hva tenker du om et sånt resonemang? Ja, det er et veldig godt spørsmål, for at jeg kan si veldig raskt at når vi vedtok ambisjonsnivået på anbudene på ferjene i fylket, så var det snakk om at vi hadde satsa for høyt der også. Og så overpresterte leveransen, og så gikk vi med 90% kutt. Og det hadde ikke vi forventet. Og så ingen, ikke engang vi, De Grønne, hadde forventet at næringen skal stille opp sånn. Så når jeg hører disse fantastiske fremleggene fra næringen selv, så er jo min automatiske reaksjon er at ambisjonsnivået vårt er for lav. Altså, politikerne skal ikke være kjeppa i hjula for en sånn utvikling. Og det er kanskje der vi alltid kommer haltende etter. Hvordan skal vi passe på at vi har et ambisjonsnivå som er i takt med det som teknologiutviklingen klarer å levere? Og da handler det om visjon, og det handler om tempo. Så vi i De Grønne, vi har et mye høyere tempoambisjon om denne altså om omstillingen generelt sett, men også i omstillingen i våres kraft i offentlig anbud for eksempel, og så videre. Så det er veldig, veldig... Kan du si litt grann om det, den ambisjonen, altså for dette grønne skiftet, for det som er tema akkurat i dag, nemlig skipsfarten? For ellers så... får vi med hele De Grønnes miljøpolitikk og statsbudsjettet, det går ikke i dag, men det grønne skiftet i skipsfarten vil jeg gjerne ha. Altså ambisjonen er at vi har jo lyst til å ha 8 milliarder til elektrifisering. Så samlet har vi lagt av 3,5 milliarder i vår egen grønn NTP til denne elektrifiseringen, slik at det går mye raskere, slik at insentivene er der. Og så ambisjonen er også at det er nullutslippsferje som ligger i fokus her på Vestlandet. Vi er en av de få partiene som er helt imot ferjefri E39-satsingen, så vi mener går helt imot hele denne omstillingen til en nullutslipps på Vestlandet. Vi tar ikke ferjefri E39-debatt, for da er vi i gang, og da har jeg kommet tidligere ordføreren på å stå her og lage masse bøller. Det orker jeg ikke akkurat nå. Men Nils Tore, kan vi bare være teknologioptimister? Altså, en må jo på en måte si at det som en har sett her i dag er ting en skal være glad for. Mm. Samtidig så må en nok også lære litt av at når det stilles krav, og når du på en måte setter en standard, så tilpasser på en måte virksomhetene seg i forhold til den standarden. Og der har jo på en måte myndighetene vært veldig lite dyktige frem til nå, ved å på en måte kjøre så mye på naturgass som man har gjort tidligere. Og rett og slett der på en måte gitt et feilskjær, og brukt, kastet vekk ganske mye millioner på... Ikke det tankeverken at du kan bruke 3 millioner på å feste fergene skikkelig til kaj, og så har du spart inn hele klimaeffekten av gassfergene. Riktig, og særlig oppå det at den økte hastigheten på gassfergen nå ga jo et høyere energiforbruk, og så du fikk nesten samme utslipp som det du hadde før du begynte teknologiendringen. Så her er det på en måte utrolig viktig at du er bevisst på å stille krav som står i forhold til det vi skal levere på. Og det er jo egentlig ikke bare litt mindre gale, men det er faktisk noe som skal være bærekraftig over tid. Og der tror jeg den tanken om at så lenge det er litt mindre gale enn det vi hadde i dag, så er det greit. Den tanken der, den må en på en måte bort fra. En må heller se, hvor er det vi skal? Se på hvor er vi i dag, og se på avstanden mellom de 2 punktene. Og da vil du på en måte kunne innfri på det som faktisk er oppgaven. Så den delen er ganske viktig. Dette er forskjellet mellom backcasting eller forecasting. Vi må gjøre backcasting, tilbake
skuing fra et oppnådd punkt, og da ser du differensen mellom hvor du og hvor du skal. Og så er det litt et par ting, så det betyr at, og det for så vidt styrkes litt av det som ble sagt her i forhold til at når du hadde en ambisjon på hvor mye gods som kunne gå fra lastebil til båt, så ble det mye mer enn det jeg tenkte. De tingene kan du nok også se på mange andre områder, hvis dere er tydelige på hvor vi skal. Og spare masse penger på veien, for du slipper disse broteknologien som aldri blir noen løsning. Naturgass, for eksempel. Eller bioenergi, som på en måte har sine utfordringer. Men når det er sagt, så er det utrolig viktig med teknologi, og det er utrolig positivt å få det der at det faktisk lønner seg, for at da begynner det å rulle av seg selv. Men jeg tenker jo på en måte både forskningen og myndighetene må være, og disse som utvikler, må gjøre hjemmeleksen før de satser på teknologien. Og det betyr at du kan ikke bare innfri på noe som er litt mindre gale, men du må spørre rett og slett levere etter på lang sikt. Og da er jo batteri avhengig av hvordan batteriene produseres. Det må en på en måte ha med i regnestykket. Og for hydrogen så må en på en måte være klar over hva er miljøeffektene av hydrogenlekkasjer, som veldig få har snakket om frem til nå. Lekkasjer fra hydrogen gir med stor sannsynlighet en forlenget nedbryting av metan i atmosfæren, som er jo noe du ikke ønsker. Altså, du vil jo ha brøtet ned metan så fort som mulig. Dette er det ingen som snakker om i forhold til i dag, for at hydrogen er grønt og det blir bare vann. Men det å på en måte da ikke lage båter der det lekker, der du plasserer på en måte tankene på taket og sier at vi må legge det på taket for at det, liksom, det som lekker bare går rett ut, det er ikke en god nok løsning hvis det da gjør at det er vanskeligere å få brøtet ned metan i atmosfæren. Så det er den der forskningsbaserte innovasjonen som jeg tenker er ekstremt viktig å få fram. Og ikke bare tenke fra bransjens side at forskere er et problem fordi at de bare vil forske. Altså, de må på en måte faktisk gå anerkjenne den kunnskapen for hvilken materialvalg en tar og hvilken teknologisk valg en tar helt tidlig i fasen, sånn at dette ikke blir, altså kommer ut av kurs da. Jeg vil tilbake igjen til det med myndighetskrav først, så kan vi snakke om hydrogen litt senere. Men jeg oppfatter deg, Jansen, og ditt innlegg dit hen, at du mener at myndighetskravene ikke går langt nok. Jeg tror det er som er viktig, skal han løse det problemet her. Vi altså brenner hver dag på en kloden her 15 milliarder liter diesel eller petroleum da. Så kjent på det tallet, så kan jeg bare gå hjem, og så her har vi sjans på. Vi må tenke sektorvis. Da går det faktisk an å arbeide med denne saken her. Jeg glemt piloter, det er sektorer som gjelder. Og når vi ser sektor for sektor, så er det noen bransjer, noen sektorer hvor myndighetene har satt fantastiske, flotte krav som har fungert. Ferjesektoren, godt eksempel. Nå kommer vi hurtigbåt, akkurat samme. Veldig mange gode eksempler i maritim sektor, og dessverre ditt og dårlig på land og i lufta, men det får vi ta etter hvert. Men det er ingen tvil av å få ut det fjor. Vi i distrikten, vi må få stengt fjordene, eller begrenset trafikken, sluttet med den voldtekten vi driver med i fjordene, da løser vi veldig mange sektorer, og det er myndighetskrav som gjelder. Vi har teknologien, vi har kraften, vi trenger ikke å drive og importere alle biodiesel, vi har plenty, både vind og vann, det var mer enn noe på Vestlandet, så vi har nok kraft, så la oss bruke den og den teknologien som vi har i maritim industri. Men for å ta Norled, dere har jo er jo ferdig med å nå målene veldig mye tidligere enn de kravene som er satt, og dere har også overoppfylt målene. Ikke det et eksempel på at dette skiftet foregår i et tempo at politikerne er behalsende etter? Jeg synes egentlig samarbeidet med politikerne og med, altså med hele samarbeidet her mellom privat og offentlig sektor har vært veldig godt. Så er det viktig å være klar over at det var en spesiell prosess som ledde frem til MF Ampere. Det var en moderne anskaffelsesprosess med en lang dialogfase før kravene og selve konkurransen og parametrene i konkurransen ble utformet. Den er veldig annerledes enn den banale versjonen av New Public Management. En mye mer avansert måte å kjøpe inn på, og det eliminerer noen av de utfordringene som nettopp har vært diskutert. Og det må man gjøre mer av.
stikkord, ja, du vil ha ord, Asko. Ja, det jo sagt veldig mye her nå. For det første, ferjefri E39 vi nødt til å ha. Så skal vi... Vi bruker ikke et minutt mer på det. Nei, skal ikke bruke et minutt mer på det. Så blir det sagt her at mellomfasen mellom diesel og batteri eller helt utslippsfritt, den burde være unngått, altså for eksempel naturgass. Jeg er nok ikke helt enig i det, fordi at naturgass har vært et av de steppene som har vært gode å ha for å redusere, og da har vi kunnet redusert halvparten av CO2-utslippet. Og det er jo ikke, altså en kan jo også se for eksempel til England, der vi nå har byttet ut veldig mye av kålfyring med gass. Det er også et stepp. Det er ikke fullgodt, det er ikke elektrisitet på vannkraft, men det er mye bedre enn den kålfyringen som er, eller har vært per nå. Og så må man også være klar over at denne teknologiutviklingen gjør seg ikke selv. Det er jo et fantastisk næringsliv som har stått bak dette her, fordi at det har vært den gode dialogen mellom næringen og myndighetene for å få dette til over lang tid. Det har vært nødvendig. Og vi har hatt disse her, dette her skiftet, altså der en har gått ifra olje- og gassindustrien datt ned, og vi fikk da en hunger etter å finne nye næringer, og vi fikk en kompetanseheving også innenfor disse maritime næringene som har vært av det gode. Men vi må ikke tro at dette hadde gjort seg selv med de kvantesprang, og vi trenger også å ta de små skrittene. Jonny Breivik. Jeg tenkte jeg skulle følge opp litt den regulering. Ja, regulering er viktig. Men samtidig jeg tror jeg også viktig å få frem de gode effektene, de gode solskinnshistoriene. Vi hørte regnskapet til Nordleder i sted, der det var selvfinansierende. Altså det var god butikk for firmaer og for næringer å gjøre dette. Vi ser på offshore-fartøyene som har tatt investering i landstrømsanlegg for å koble seg på her på Skolten. Etter 21 dager med den kraftprisen som vi selger kraften til i dag, så har de tatt investeringen tilbake, og de tjener penger fra 21. dag. Og det er viktig å få frem også, ikke bare satse på reguleringer. Jeg synes jo det er viktig å få reguleringer, men også få frem de gode sidene av det, sånn at det blir også egen motivasjon, ikke bare pekefing. Nå er det vel ikke nødvendigvis Natalie, det er vel ikke nødvendigvis et eksempel på at alt går glimrende, at Nordled får store overskudd. For det er jo noen som betaler Nordled for å gjøre jobben. Nei, det kan man si. Det er klart, fylkeskommunen nå er jo i den situasjonen vi er nødt til å betale for det. Altså vi som en offentlig aktør skal jo betale og drifte det her. Og det er klart, vi har nå i 2020 en mer driftsutgift på 250 millioner for en fylkeskommune som har landstrakt geografisk, og nå blir det nye Vestland snart, ikke sant? Så, men jeg tenker at hvis ikke vi gjør det her i samarbeid med næringen, så kommer vi ikke til å lykkes. Så det at næringen selv går frem, det er vi helt enig tverrpolitisk om, at det skal de vise vei, og så skal vi legge til rette for at de kan levere. Det som tilbake til det med hva er barrierene, for det sa litt Kari, hva er barrieren for dette det blir gjort, da nevnte du at barrieren var da kanskje teknologien selv, ikke sant, at teknologien er umoden, eller er barrieren at vi har en regelverk som står i veien, eller er det med politisk vilje? Da er det kanskje tilbake igjen til med politisk vilje da, til å tørre å satse risiko, for det er en risiko som Hordaland fylkeskommune tok når de tok disse ferjeanbudene med en såpass høy ambisjon. Og det har faktisk tatt tid. Og det må vi bare anerkjenne, at det var en mentalt skifte med det å satse. Og da må vi også tørre det i forhold til regulering, i forhold til å stenge fjordene, som vi sier nå. Nå går grenser, ikke bare til verdens arvsfjordene, men nå setter vi ned foten. De kommer til å komme likevel. En bærekraftig reisemål
forutsette en bærekraftig samfunnsutvikling på alle nivåer, og ikke bare på sektorvis der. Så da må vi også som politikere se en helhetsvisjon for samfunnet, som innebærer elbilsatsingen, som innebærer kollektiv, som innebærer alle disse områdene på samme tid. La meg bare ta en gang til grunnen til at jeg nevnte regnskapstallet for Norled. Utslippene er et biprodukt i all hovedsak av produksjonen i privat sektor. Privat sektor står i kontinuerlig omstilling. Vi er vant til hele tiden å endre vår verdikjede. Skal vi lykkes med å få ned klimautslippene, så er man nødt til å mobilisere privat sektor i rett retning. Det at Norled har fått uttelling for å satse på en progressiv, disruptiv, grønn strategi, er en god indikasjon på at det er, eller kan være lønnsomt å tro på og satse på det grønne skiftet. Derfor har Norled-case en symbolbetydning utover den norske fergebransjen. Det var til meg det, antar jeg. Nei, det er ikke galt, det er lov å tjene penger. Selvfølgelig er det. Halvard Birkeland, det er mulig for salen å stille spørsmål og ikke dra resonemangene alt for langt, men Halvard skal få lov å slippe til først. Du kan få en mikrofon her, vær så god. Ja, du skal slippe til. Ja, jeg vil si det er hyggelig og fantastisk å være på møte i Naturvernforbundet, som er så optimistisk at det nesten, jeg tenkte, nesten kunne vært arrangert av Bergen Næringsråd. Men for å trekke inn noen andre perspektiver, så stemmer jo åpenbart det at politikerne sine ambisjoner er for lave. Det gjelder jo konkret her i forhold til de målsettingene for, eller kravene til ved anbud og så videre. Men det gjelder jo for eksempel også med hvor mye klimakutt vi trenger, hvor Norge er happy med å henge seg på EU sitt kutt på 40%, som i 2030, som er alt for lite, hvor IPCC sier at vi trenger 80% kutt. Og det er veldig mye mer, og veldig vanskelig å få til. Naturvernforbundet går inn for en ordning hvor alt fossilt blir gradvis dyrere og dyrere. Så mitt spørsmål er egentlig til dere i private næringslivet. Da. Hvordan vil det slå ut hvis dere visste at alt fossilt ville bli dyrere og dyrere fremover for innovasjon og omstilling? Skal vi begynne med Jansen, og så får du slippe til etterpå. Ja, selvfartig da. Vi driver en nullutslippsfirma. Så vi slipper ikke ut ett gram CO2, hverken når vi kjører bil, eller løfter båter, eller varme husene. Så for oss, det her er fullt mulig. 80% er ingen problem på de sektorene jeg har sett. Så det er godt mulig å legge lista om vi gjør det. Jeg har sett alle sektorene som i hvert fall vi har jobbet med. Så selvsagt, vi kommer til noen vanskelige etter hvert. Fire ganger til Thailand i året, det er muligens litt vanskelig. Og selvsagt, cruiseskipene er også skikkelig vanskelig, men det er så mange sektorer hvor det er godt mulig å få det til på 100%. Ingen problem. Takk. Ja, nå har vi bare en mikrofon, men... Vi er jo nettopp et selskap som har fulgt en strategi basert på en forventning om at utslipp skulle begynne å koste mer og gradvis mer og mer, og som har lykkes med en sånn strategi. Og hvis det er sånn at utslipp i hele verden etter hvert begynner å koste mer, så vil den teknologien som vi og næringslivet på Vestlandet har utviklet bli enda mer verd, og det vil kunne skape næringsmuligheter på Vestlandet, eksportnæringer etter oljen. Og vi tror det kommer til å skje, men vi er usikre på hvor rask den prosessen kommer. Men det er noe av grunnen til at jeg sier at Norled er på vei ut i verden, og jeg er helt sikker på at også leverandørindustrien bak Norled og de andre i vår bransje er på vei ut i verden. Jonny, havnevesenet er ikke på vei ut i verden, men de er kanskje på vei ut i Øygarden. Du hadde bedt om ordet.
Ja, jeg tenker i forhold til det prosjektet som jeg garantert litt om i sted, den såkalte EPI, altså miljøfotavtrykk i ved havn, og den bruker det som å regulere hva det koster for å komme til havn. Når vi diskuterer med cruiserederiene om det, så er de cruiserederiene som allerede har ønsket å profilere seg som et grønt cruiserederi og ønsker å bidra til det grønne skiftet, så er de veldig positivt innstilt til det. Og vi tror det at dette vil være medføre til at de andre som ikke har det samme fokuset, de er nødt for å ta rev i seilene, og de er nødt for å komme etter, for ellers så blir det for dyrt for dem å komme til Bergen og andre havner. Da var det et par spørsmål til nedi. Det var først herren helt bak i det vinduet der borte. Ja, det var det. Ja. Simon Strømme heter jeg. Jeg er også med i Naturvernforbundet, styrer i Holland. Dette er et spørsmål til politikerne blant dere. Altså, nå hørtes det ut som at næringen var positiv da, til det å kunne kutte utslipp veldig mye på kort tid. Hva er veien for at dere går ifra å være teknologioptimister og en slags coacher som oppmuntrer folk til omstilling og til å bli da beslutningstakere som bare sier at nullutslipp, det betyr at dere får ikke lov til å slippe ut, sånn at fra 2030 eller 2025 så får ikke dere lov til å slippe ut petroleumsprodukter på norske områder. Hva står i veien for at dere kan gjøre det? Kan ikke du, når du bruker uttrykket slippe ut petroleumsprodukter, så tror jeg det var litt uklart. CO2-utslipp, ja. Forbud mot CO2-utslipp fra 2025 eller 2030. Liv Kari. Klart, dette har en kostnad. Og du vil ikke få noen av oss her, vil jeg tro, til å sånn over bordet før en liksom har reknet på dette her. Kunne gå inn på en sånn type lovnad som det der. Så da er jo en grunn for det da. Men jeg må jo si at Norge ligger jo veldig, veldig langt fremme i forhold til de miljøambisjonene som vi har. Så vi har ingen grunn til å skjems, hverken politisk eller næring og den tekniske biten i forhold til hva vi bidrar med. Og så var det et spørsmål her i sted om at ambisjonsnivået er for lite. Vi burde tatt mye mer. Men det er jo helt rett som de sagt her. Vi er et lite land i en stor verden. Og går du til Kina, går du til Asia, så har ikke de ambisjonene som vi har. Og det er de land, eller de verdensdelene vi også har handelssamarbeid sammen med. Så det er jo, altså vi kan ikke bare isolere oss selv inni vår vesle bobla her oppe. Ja, jeg kan kommentere det litt. Altså, nå er kanskje det mest radikale partiet i forhold til det å fase ut en annen stor næring til fordel for en andre. Og det er klart, i det ligger jo en enorm mulighet. Så Norge er et lite land, og vi har også en enorm mulighet i forhold til de enorme mengder subsidiene som vi pumper inn i en ikke fornybar og ikke fremtidsrettet næring. Og der er vi tilbake igjen til ambisjonsnivået. Hvis vi legger til rette for at vi har muligheten i verden i dag til å øke ambisjonsnivået, øke tempoet, da må vi tørre å vri vekk fra fossil energi. Og det er liksom det ligger i da, for da har vi også en mulighet som ingen andre land har. Så i forhold til å sette krav, ja, vi må sette krav, men da må vi samtidig legge insentivordningene, samtidig legge satsingsrådene inn i det. Det var Skogland. Nei, det blir ikke noen replikk. Nei. Vi må ha tid til flere spørsmål også. I forhold til at vi er et veldig lite land, jo, vi er kanskje 1 promille av verdens befolkning, men norske redere eier 5% av rett og slett da flåten.
i verden. Så det er jo på en måte, her er vi på en måte en stor makt i forhold til skip. Men så er det enormt sentralt her at den på en måte gir litt forutsigbarhet i forhold til innovasjonen. Fordi at det er ikke snakk om at du liksom ene året sier at du skal gjøre det, og andre året at du skal gjøre det, men det er jo på en måte gi tydelig perspektiv på at innen det og det tidspunktet, så må man på en måte være i mål. Og det er klart at det er selvsagt nødvendig at det jo lønner seg for selskapene. Altså de skal jo på en måte få dette her til å gå rundt. Men en må på en måte være klar over at hvis du bare tenker på hva er kostnaden av å rette dette opp, så har du glemt å ta med den reelle kostnaden av at man holder på med dette så lenge. Og den reelle kostnaden av klimaendringer er ekstremt høy. Altså endring av vannstand, nedbørsmønster, altså det å sette på en måte en stabil klimabalanse ut av balanse, det er en kostnad som er utrolig stor. Og jeg er ikke så veldig stolt av som nordmann å ha 11 tonn CO2 som utslipp per år, når vi burde vært på 1 tonn senest innen 2050. Så man har på en måte en enorm jobb å gjøre for å komme i mål. Og da blir på en måte disse tingene her er sånne, det er no-brainers, det som handler om tiltakene innenfor denne sektoren. Mye vanskeligere innenfor matproduksjon, for eksempel. Og mye vanskeligere med at vi faktisk ikke bare nå kan kutte utslippene, men vi må også hente tilbake CO2 som er sluppet ut i atmosfæren og få den bonde stabilt igjen. Det koster mye det. Med mindre du bruker naturen sine evne gjennom lagring i myr og skog, som ikke er så dyrt. Men altså, vi skal transformere, vi skal hente tilbake oss det vi har sluppet ut da. Og det er en enorm jobb. Så da kan vi ikke kaste vekk noe av det som rett og slett her er veldig, egentlig utgangspunktet, enkle tiltak. Vi må slippe til flere spørsmål. Og da hadde vi en mikrofon, var det Gabriel Fliflett som hadde ja, fikk pris i dag? Ja, jeg har to konkrete spørsmål. Jeg hadde gleden av å dele ut den veldig velfortjente miljøprisen fra Naturvernforbundet Hordaland til samtlige medlemmer av Hordaland sitt fylkesting. Og jeg sa da i min tale at det de har gjort bør være et lysende eksempel for alle andre folkevalgte. Intet mindre. Men når jeg har snakket med fylkespolitikere, så har jeg skjønt at de er redde for at den veldig prisverdige handlingen de har gjort kan ende opp i stedet for å være et eksempel til etterfølgelse, til å bli et skrekkens eksempel. Og det er hvis de blir sittende med en så stor økonomisk belastning at de må begynne å legge ned videregående skoler og så videre. Hvilke andre fylker vil da følge etter noen som har gått så til de grader i bare? Så jeg har et spørsmål til deg, Liv Kari Eskeland. Hva kan du og ditt parti Høyre og regjeringen gjøre for å hindre at det nydelige initiativet fra fylkespolitikerne her ikke blir noe som andre tar skrekken av? Har du 250 millioner? Ja, hvis du tror jeg skal komme med 250 millioner nå, så... 125 er en bra begynnelse. Ja. Så kommer jeg ikke til å gjøre det. Og jeg er helt enig med deg, det er virkelig prisverdig da som fylkeskommunen har gjort. Men som det ble sagt her, dette var en gammel fergeflåte som var moden for utskiftning. Og det er ikke sånn at en... i en fylkeskommune kan bestille, og så snur en seg i neste runde og ber andre om å ta rekningen. Da er en husholdning som fylkeskommunen selv må sørge for å ha orden på i eget hus. De er blitt rigget i forhold til å få midler, altså investeringsmidler. De har fått investeringsmidler både til de anleggene som er på kai med strøm. De har fått investeringsmidler i forhold til innovasjon på innkjøp av båter. Drifter må de håndtere selv. Da var det Natalie, du vil også svare på det spørsmålet. Jeg skal faktisk... Eller kommentere det kanskje? Ja, jeg vil gjerne gi hva de rett her. Altså, dette var ferdig, vi måtte skifte ut. Og to, selvfølgelig må vi re vår egen seng. Men det er en annen viktig element her, og det er at
de overføringer til fylket har blitt strupet gang på gang på gang. Og ikke bare har vi en fergenett vi skal drifte, men vi har en fylkesvegnett vi skal drifte, som er utsatt for de samme alvorlige klimaendringer med rasfare og flom. Vi har 7,3 milliarder i vedlikeholdsetterslep bare i Hordaland på fylkesveiene, på tunnel og på bru. Og vi da skal nå investere i 2018 usle 30-40 millioner. Det er jo dråpe i havet. Så betyr at våre investeringsmidler, de er veldig få. Og hvis vi skal være med på denne fornybare revolusjonen, så må det større kluta til. Altså, det er ikke nok. Ok, du hadde et spørsmål til, Gabriel. Ja, og det var til havnedirektøren. Jeg synes det var veldig, veldig oppløftende å høre det du har å melde om Bergen Havn og fremtiden. Tidligere så har det vært helt umulig å få politikere og dine forgjenger til å fjerne båter som ligger og spyr ut forurensing på kalde dager, uansett hvor dårlig luften er i Bergen. Når privatbiler ikke får lov til å stå på tomgang, så ligger det altså båter og spyr ut for hver enkelt båt hundrevis eller tusenvis av personbiler. Vil du sørge for at hvis den dagen da invasjonen legger seg tungt og luften blir helsefarlig, vil du sørge for at båter da kan bli utvist fra Bergens indre havn og bedt om å flytte seg andre steder? Det vi gjør er jo i først og fremst, det er å prøve å forebygge at ikke det kommer båter og skip inntil havnen som har voldsomme utslipp på sånne perioder og sånne dager, sånn at vi unngår å komme i den situasjonen. Det er det viktigste vi gjør. Og så har vi en mottaksplikt i loven. Det at vi er nødt til å ta imot alle skip som anløper havnen når de kommer. Det vi gjør, det er jo heller å være litt proaktiv. Vi bruker ikke loven, men vi anbefaler de på det sterkeste. Vi oppmoder de til å flytte seg og rigger til med alternativ kaja, og så hjelper faktisk litt til med den kostnaden det er å flytte skipene. Erfaringsmessig er at de gangene vi har gjort det, det er en gang vi fysisk har flyttet til dem, og det er noen andre ganger vi har forberedt dem på å flytte, det er at næringer er veldig positivt innstilt. De bidrar til dette her, og ingen vil ligge inne i Bergen sentrum og spy ut når alle andre lamper lyser rødt. Da var det, hadde du replikk til dette? Ja. Ja, vær så god. Ja, og her vil jeg bare si at den NOU-en som jeg henviste til, altså den som heter Sjøveien videre, forslag til nye havner og farvannslover, den gir nettopp en sånn tilgang som du her nå etterspør i forhold til å kunne sette sånne krav. Så da er et virkemiddel som da havnene vil få. Da var det Aksel Skjerveim, vær så god. Ja, hei, Aksel Skjerveim fra Gassnord. Fantastisk å høre disse innleggene. Og bare si meg en gang at jeg tror det får til. Vi må bare være klare over at dette er ikke de beste i, bare de beste i Norge vi hører om her nå. Dette er de beste i verden. Altså, Norge er helt i topp når det gjelder utvikling av rene løsninger på skipsfart. Og Norge er også et laboratorium for hele verden når det gjelder å finne fram nye løsninger. Og for 15 år siden så kom denne første gassrevolusjonen som begynte i Norge, ikke sant? Og nå er det lett å si her nå at nei, vi synes ikke det er godt nok, vi vil ha renere, og det skal vi få til. Men det er 300 båter i verden som går på gass i dag. Det andre 60 000, det går på diesel og tungolje. Vi må ikke slå ut barnet med badevannet. Vi trenger masse forskjellige gassløsninger rundt omkring i verden. Og alle kan ikke gå på fjordstrøm med en gang. Så bare obs på det. Norge er helt i topp, og dette er de beste i verden. Og vi må være mangfoldige og lage masse arbeidsplasser i verden av dette. Da var det to kommentarer. Det ene var fra Nils Tore, og så skal du få slippe til etterpå. Det var viktig at du lager de investeringene du gjør nå må være i tråd med at det kan bli bærekraftig på sikt. Og naturgass kommer ikke til å bli bærekraftig på sikt. Så brenselceller som da produserer strøm og brukes på en elektrisk motor er interessant.
men ikke på naturgass. Da må det være en helt tett versjon av hydrogen, hvis du da ikke klarer å dekke det av batteri. Men så er det da, hvordan produserer du hydrogen? Og mye av hydrogenen produseres av naturgass. Og så er det da spørsmålet, hva skjer med karbon etterpå? Det kan enten gå rett ut i lufta, da er du tilbake hos det samme problem. Eller du kan få svart karbon av det, altså stabilt karbon. Det har en veldig høy verdi som produksjonsmateriale i for eksempel fiskestenger eller sykler, helt frem til da det oksiderer og CO2-en kommer ut igjen. Så det liksom sånn der, her må du på en måte ha tungebeint i munnen og hele livsløpet foran deg, og ikke investere i en infrastruktur som gjør det vanskelig å gå videre. Og det der er egentlig på en måte det som er litt nøkkelen her nå. Pass på at den investerer på rett hest, og så kan du si at det kan kanskje komme forskjellige hester, men alle hestene som skal være med i dette reset må være nullutslipp på hele prosessen. Og det er liksom på en måte minimum for å være med i konkurransen. Og da må du faktisk regne med at bruker du bioenergi, så har du et direkte utslipp av bioenergi, selv om OECD i 1991 sa at utslipp fra direkte bioenergi skal regnes som nullutslipp. Og det er ikke korrekt. Ok, Lars Jakob. Ja, bare en liten sånn faktaopplysning. Per i dag så er ikke batteriteknologien god nok til å dekke de lange norske fergestrekningene. Vi regner grovt sett at den kan dekke 50 av 127 fergestrekninger, og så kryper det tallet oppover, men det er der vi er i dag. Per i dag finnes det ingen hydrogenferge. Den kommer tidligst i mars 2021. Det vil si at hvert år mellom nå og da, og kjører en LNG-ferge i stedet for en dieselferge, så sparer man en god del utslipp. Det er fakta. Bare siden du nevnte hydrogenferge, jeg har lyst til å bare spørre deg om det. Dere konkurrerer jo om å få lov å levere den første hydrogenfergen. Er det realistisk å få den i produksjon i 2020? Vi er en av tre som er prekvalifisert i den konkurransen. Så er det sånn at alt som går på anbudskonkurranser, det har jeg lyst til å være litt forsiktig med å uttale meg. Ok da. Jonny hadde bedt om kommentar. Jeg tror det er viktig å ha flere tanker i hodet samtidig. Og det er veldig nødvendig og viktig å ha fokus på hydrogen og den fremtidige nullutslippsløsningen. Men så må vi også håndtere noen mellomløsninger. For cruiseskipene, som er de største forurensningene som vi får inn i havnen, så er det sånn at de skipene som i dag er i bestilling, de er til levering i 2026-2027, og alle er uten unntak på LNG. Og det må vi forholde oss til, og da er det heller bedre å kombinere det med hybridskip, at de får en batteripakke i tillegg, får landstrøm når det er ved kai, og så går de på batteri inn og ut, og så må vi akseptere i en mellomfase at de bruker LNG mens de går på havet. Men er det brenselceller? Ja, de bruker på LNG. Nei, det er hvor du har vært. Bare lyst til å nevne et annet stor satsing som holder på, og da er nemlig CCS, altså karbonfangst og lagring. Og da er også et prosjekt som kommer til å bety mye hvis vi får det til. Det er ikke ferdig utviklet enda, men det handler om å fange den karbonen, enten en lager hydrogen av naturgass, eller en altså i andre former fanger CO2 som en da kjører tilbake i reservoarer for å hente opp mer olje og gass. Eller en kjører det tilbake i gamle reservoar som er lagt ned. Så da er også noe som skal være med å fange den CO2-en og få da tilbake igjen i kontrollerte former, for å si det sånn. Vi skal runde av nå, men jeg hadde så fryktelig lyst til å snakke litt om cruiseskip helt til slutt. Det er liksom, du ga meg stikkordet, Jonny, det er de aller vanskeligste å få gjort noe med. Og det første jeg lurer på, det er de reguleringene som nå innføres. Hvor viktig er de reguleringene i den store sammenhengen? Blir vi kvitt de forurensende cruiseskipene i de norske fjordene som et resultat av disse verdensarvsfjordbestemmelsene?
Det er jo en, det er jo en begynnelse. Men vi blir ikke kvitt i. Jeg tror ikke du blir kvitt i med de reguleringer som nå, nå er på trappene. Og mange av de tingene der, vi er jo den oppfatningen at vi må gå enda lenger selv her, her på Berget. Vi investerer i dag i kloakksamlingsoppsamlingssystem, sånn at cruiseskipene kan tømme kloakkvannet her, i stedet for å gjøre det ut på fjorden, ut på havet. Og andre ting som ligger i disse reguleringene som nå er på trappene. Så jeg tror nok det at skal du virkelig løse den utfordringen med utslipp som cruiseskipene representerer, så må dere ha rull ut til, og vi må sikkert også jobbe i lag med cruiserederiene og de arrangørene og tenke nytt. Andre måter å ta imot cruiseskipene på. Ikke sikkert alle cruiseskipene kan gå inn til alle kaier som de går inn til i dag, kanskje. Cruiseskipene bare blir større og større. Sånn at det, her er en utfordring. En positiv ting er jo det at det første cruiseskipet blir prosjektert nå med hydrogen. Hvorvidt hvor tid det er klart for seiling, men det er på midt på 20-tallet, så har man et prosjekt på å prøve å få et cruiseskip som går på hydrogen. Men er dette en bærekraftig bransje? Sånn som han er? Og er det noe som tilsier at han blir bærekraftig de neste 10 årene? Nå er det min jobb å tilrettelegge for de skipene som kommer til havn, og det skal gjøre man best mulig måte. Men du må jo denne forsamlingen her av vennlige mennesker kunne svare på spørsmålet. Jeg tror det at det viktigste vi gjør, det er å bidra til at det her blir en bærekraftig turisme. Jeg tror det at å selge Vestlandet og Vestlandsfjorda, selge Bergen som en miljøvennlig destinasjon, og der vi setter krav til at de som kommer besøke oss oppfyller de kriteriene vi har, så kommer flere etter. Jeg tror ikke det er bærekraftig å bare ture på sånn som man gjør i dag. Jeg merker meg at du etterspør strengere regulering. Natalia, vær så god. Jeg har jo fordel, jeg er politiker, så jeg kan jo. Vi er jo av den oppfatning at nei, cruisenæringen er ikke bærekraftig. Punktum. Og vi er nødt til å tørre å si det. Ikke bare ikke bærekraftig miljømessig, men i forhold til den regionale utviklingsrollen vi har, der vi skal drive god samfunnsutvikling, vi skal skape arbeidsplasser på Vestlandet, så er det heller ikke bærekraftig at kommunene innerst i Hardangerfjorden driver og utgreier nye cruisekaier i år. Driver de på med det? Og hva legger de igjen der? Det er ganske lite. Det er heller ikke bærekraftig i forhold til distriktsutvikling, i forhold til næringsutvikling, i forhold til verdiskaping. Så nei, jeg tenker vi må tørre å si det er ikke bærekraftig. Men vi skal ha to tanker i hodet på samme tid. Samtidig skal vi som politikere drive med nudging. Vi skal drive med gode ordninger. Vi skal ha klimapartnerne i Hordaland, som nå er en system som gjør at de går i samarbeid med næringen, og sier hvordan kan du omstille sakte, men sikkert. Så det er to tanker jeg holder på samme tid, men svaret er jo nei. Jansen, er det et paradoks at du driver og jobber for og jobber grønt og bærekraftig i alt du holder på med, og så får disse lov til å herje på i stor stil? Nei, det er for det første, det er ingen oljefanatiker da. Så vi skal nå ha opp 15 milliarder liter hver dag da. Om vi pumper opp i Norge eller om vi pumper opp i Venezuela, det er omtrent like ille. Men det var ikke oljen jeg tenkte på. Jeg tenkte på kjus. Ja, det hørte jeg. Vi skal ikke ha noen diskusjon om det akkurat nå. Men akkurat til dette med cruisetrafikken, som tross alt er en massiv utslipper av CO2, og som det er nesten ingen reguleringer på, og så har du fergetrafikk, hurtigbåttrafikk, og all mulig annen trafikk, som det er veldig, kommet veldig strenge krav til. Ikke det litt et paradoks? Hvis vi ikke skal gjøre oss selv maktesløst, altså vi som holder på med, og det sitter mange av dem i salen her, så kan vi tenke sånn, vi må tenke på hva kan vi selv gjøre. Og det har vi fått til nå i feriesektoren, vi får det til i hurtigbåtsektoren, vi kommer til å få det til i mange sektorer etter hvert, og det skjer så mange muligheter. I morgen tidlig, 6:10, så reiser jeg til Rio de Janeiro og skal få over 10 millioner liter diesel med den teknologien fra Norge på båtsambandene i Rio-området. Og mandagen er Sao Paulo. Så, og med batterier fra Bergen og Norwegian Electric som leverandør. Dette skal vi leve av, og vi kommer til å få til gode arbeidsplasser av det.
og vi kommer til å få til nullutslipp. Så vi må bare knall på med det vi selv kan få til. Veldig lett å gjøre seg selv maktesløs med å si at vi står bare for 1 promille av utslipp eller et eller annet sånt. Det er, vi kan ikke tenke sånn. Vi må tenke på hva vi selv kan gjøre og ikke hva vi ikke kan gjøre. Med disse optimistiske ordene fra den første innlederen, så runder vi av. Klokken den 9. Vi sier takk til deltakerne for bidragene. Takk til alle dere som møtte. Så har, du har jo alltid en presang. Den har jeg fått 5 ganger før, så den trenger jeg ikke. Er det en ny presang? Oh, ja, ja, ja. Vil du si noe? Vil du ha mikken? Vil du ha mikken, Sunne? Ja. Vær så god. Ja, jeg tipper du ikke har fått dette før. Det er da lokalprodusert eplesaft på reindyrka. Vær så god. Tusen takk for... Takk for det. Takk for det. Takk. Tusen takk. Thank you.